Hetta heilaga evangelie skriver Johannes evangelister. Jesus sier, elska tid meg, ta halte på mine, og jeg skal bia feiren, og han skal gjeva dykon annan talsmann, fyrir at han skal være tjatikon allar ever, sannløygans anda, som heimeren ikkje kan teke imot, tog at han ser han ikkje, og kjenner han ikkje. Men tid kjenner han, tog at han vil verande tjatikon, og uitikon. Jeg vil ikkje leta tikkum være etter feilleisar, jeg kommet til tikkara. Ennuna stutta stund, og heimren ser meg ikkje langer, men tid sutja meg, tog jeg det livet, og tid skulle liva. Tann dagen skulle tid asanna at jo i feirmunnen, og tid ui mer, og ui tikkun. Tann som hever båmunne, og helder teg, han tann som elskar meg. Men tann som elskar meg, skal være elskar av feirmunnen, og jeg skal elska han, og åpenbæra meg, fyrir honom. Amen. Heilage Fægir, vi takkar der for årtøyt sannløyke, let det lysa okkom vegin til sannløyka og til sæle. Gledeliga kvudesunn i öllsommel, og i det vi savna under oppnån himmelig og kjentun til felags gudstjeneste. Jesus leder okkom vita at han ville ikkje leta okkom være etter feilleisar, ta han fer fra apostlen, men at han ville sjølver koma til torra. Hesi år var å tala fyrsta sinne til apostlanar, men søgjane til kvønt han som fyrir år og vittnesbor apostlana kommet til trygg fra Jesus. Vi kunne til øysene teka lyftet til okkon, her norre og kjentun i det, at Jesus kjemer til okkon og i åresøynen. God hever åpenbæra seg og i hesson vekra skaparverkje vi suttja rundan okkon. Men skaparverkje ikkje øynans vekkurst. Det kan øysene vera øyelitt, og sterskar krefter kunna vera oppa spel. Og frasøkne fra steinbjødene viser okkon at a mengan strui og knoss attanfyre, til dømest han gaua kjøtbyta vid kjera oppa breie her heima. Ledi okkon tog ikkje teka det fyrir givet, men minnast til tøtjina, bægi til nastan og til Guds. God hever sett okkon som ombåsmenn og kvinner røtje hansra skaparverk og i hansra sted, og vil at vi skulle gagnøyta til tilfange som han hever givet okkon, og at vi gjerra til vi kinseme og etter Guds vilja. Tog hever God eisne av særligan hatt åpenbæra seg og Jesuset. Vilja vid vita hva det god vil og innskjer at vi skulle gjera, hvordan vi skulle liva, ja, så sutja vi detta og Jesuset. Heimeren ser detta ikkje, men honom og henne, som heila vår ande fer åpenbæra Jesus fire, her som anden fer løyve at vera tja og ui, tja honom og henne verer løyve til en nudjan vereløyga. Vereløygen saman og i øynløyganon vi god fægir, son og heilagan anda. Vi i øysene sett inn i øynløyga vi kvann annan, hver ønsteger her i Kjøttenvikarsøk, vi prestagjaldna Norstreimøyer Estara, men øysene atlar fyrjar atlan heimen, Guds allheims kyrkja. Vi gjotta at vi tryggva oppa henda vereløyga, God hever sett kyrkjesøyna av ståun øysene okkara middelen, og kallar okkon inn i henda nudja verleika, inn i samfela torra heilave. Og inngongten Jesus og hansara fullgjørda verk, og andans oppgava tog i det ans og av fyrste kvoidesonne at åpenbæra, at vysa Jesus fyrir okkara truar eia, så at vi skulle liva, tog at han liver. Lov og takk og allir høyer vere ter gode, fære sine heilavan anda, som vær, og verer, ein sanner troi ein god, ha lovaver fra fyrsta opphavet, nu og allar ever.